Det virker kanskje litt åpenbart, men hva ville du ha sagt er definisjonen av likhet mellom to mengder? Det vil si, hvis du har en mengde som kalles A, og så vil du si at den er lik mengden som kalles B, hva tror du er det som gjør at de to mengdene er lik hverandre? Og for veldig mange så kan det kanskje virke veldig åpenbart. To mengder er lik dersom de har akkurat de samme elementene. Og det er nøyaktig sånn vi forstår mengdelikhet. Det vil si at dersom A er mengden som inneholder 1, 2 og 3, så vil vi si at okay, B er lik A dersom B også inneholder akkurat de samme elementene. Men det finnes en veldig fin måte å definere det her på. Og det er ved å si at okay, A skal være lik B. Det må være det samme som å si at alle elementer fra A er i B. Det vil si alle elementer fra A ligger også i B. Men også at alle elementene fra B ligger i A. Det vil si at B også er en delmengde av A. Det vil si at to mengder er lik dersom de er en delmengde av hverandre. Og det her kommer jo fra en enda litt mer granulær måte å forklare det på. Det er jo å si at to mengder skal være lik dersom, hvis du tar det ene elementet, du tar hvert enkelt element som ligger i den mengden, så skal hvert enkelt element også ligge i B, og så gjør du det samme for B over til A. Men det her er jo på en måte kortversjon av akkurat det. Det her betyr jo, det her betyr nøyaktig det samme som å si at hvert enkelt element i A finnes også i B, og så gjør vi det samme motvendt. Og da er to mengder lik hverandre. Et par andre definisjoner. Så i forrige video, eller nei, i forrige video så var det en quiz, tror jeg. Men i videoen før det så snakket vi litt om unioner og snitt. Og det er to relasjoner eller operasjoner mellom mengder. Og vi skal snakke om to til nå. Så vi vet at A union B, det vil være alle elementer som finnes i en av dem. Så hvis vi sier at C er lik A union B, så er det bare en samling av alle elementer fra A og alle elementer fra B. Det vil si at hvert enkelt element i C ligger i enten A eller B, eller for så vidt begge. Hvis vi sier at D er lik A snitt B, så består D av alle elementene som befinner seg i både A og B. Men vi har også differanse mellom sett. Og nå sier jeg sett noen gang, og så sier jeg mengder noen gang, men det er rett og slett fordi at det er det samme. Og det engelske ordet for mengde er sett, så det kan hende kommer derfra. Hva var det jeg sa? Jo, differansen mellom to mengder. Vi kan si, ok, la oss definere et par mengder her. La oss si at A består av 1, 3, 4 og 6 og 7, for eksempel. Og så sier vi at B består av 1, 2, 3, 5, 8. Ja, vi kan stoppe der. A minus B, altså differansen mellom to mengder. Det er alle elementer, det er en ny mengde som inneholder alle elementer som befinner seg i A, men ikke i B. Og hvilke elementer er det som ligger i A, men ikke B? Det er 4, 6 og 7. Så 4, 6 og 7 er elementer som befinner seg i A, men ikke B. Og tilsvarende B minus A, det vil være elementer som finnes i B, men ikke A. Så det vil være 2 og 5 og 8. Så det er rett og slett bare differanse mellom mengder. Og så har vi noe som kalles for komplement. Komplementet til en mengde. Der blir det kanskje litt mer hårete, fordi der må vi innføre noe som kalles for en universalmengde. Når vi snakker om mengder som for eksempel 1, 2, 3 og 4, 5, 6 og sånn, så er det logisk å tenke på en universalmengde. Det vil jo se veldig ut som symbolet for en union nå, fordi nå skal vi faktisk bruke bokstaven U. Og det vil være, nå kan vi på sett og vis definere det sjøl, men når vi snakker om tall, så er det veldig logisk å ha
alle reelle tall som universalmengden, og så sier vi at dersom a er lik 1, 2, 4, 8, for eksempel, så har vi noe som kalles for et komplement av en mengde, som vi betegner med opphøyd i C for komplement, som bare er komplement på engelsk. Og det vil være mengden som inneholder alle tall i universalmengden, bortsett fra elementene i A. Så du kan se på det som universalmengden minus A. Eller i det tilfellet her så vil det være mengden av alle reelle tall, bortsett fra mengden som inneholder 1, 2, 4 og 8. Så det er alle tenkelige reelle tall du kan tenke på, bortsett fra de her fire tallene. Men universalmengden kan endre seg fra scenario til scenario, avhengig av hva det er du driver og bruker mengdelære på. For eksempel hvis du driver og bruker mengdelære for å få oversikt over studenter på en skole, for eksempel, så gir det jo mening at universalmengden er mengden av alle studenter på skolen. Eller hvis du driver og drøfter, ja, la oss si du er en bilmekaniker, og du driver og lager et datasystem for butikken, så kan det være gyldig å tenke på universalmengden som for eksempel alle biler du har som kunde. Når vi skal tegne et Venn-diagram som inkluderer universalmengden, så er det veldig vanlig å tenke på at okay, hvis vi har en mengde A her, og så har vi kanskje en mengde B som har et lite snitt. Men når vi tenker på universalmengden, så prøver vi å sette en boks rundt alt det her. Fordi det vi da også har gjort, det er å representere alle elementer som ikke er i A eller B. Og det vil rett og slett være alle elementer på utsida av de her to ringene. Så hvis vi da har A her, og så har vi B her, da har vi jo på innsida i snittet her, så har vi A snitt B. Og så kan vi tenke på at hvis vi finner en riktig farge, for eksempel den her, så er alt det her, det vil være A union B. Mens alt det som finnes på utsida, men fremdeles inn i boksen, det vil være komplementet. Ok, nå tok jeg jo med to mengder inni her, så nå blir det litt annerledes. Nå vil det røde området her være komplementet av union mellom A og B. Så det vil være A union B komplement. Mens hvis vi bare hadde hatt for eksempel at universalmengden er det her, og så har vi bare én mengde inni her, så er det jo det på utsida her som bare ville vært komplementet av A. Men fordi vi tok med to mengder her, og så farga vi rødt det som ikke var inni noen av dem, så vil det være komplementet til mengden som er union av A og B.